Hei dere! I og på, de to preposisjonene, gir mange av dere hodepine. Det vet jeg. Men jeg tenkte å lære dere et triks når det gjelder transportmidler og i og på. Sånn at dere i hvert fall kan si riktig når det gjelder transportmidler. Så, helt sånn enkelt. Vi bruker på når det er transportmidler der vi kan bevege oss. Da snakker jeg ikke om å bevege armer og bein, men å gå rundt eller gå opp og ned, da skal du bruke på. Jeg er på bussen, du kan, ikke sant, gå inn i bussen. Jeg er på toget, da kan du også gå, for eksempel bytte sete. Jeg er på flyet, du kan gå på toalettet på flyet. Jeg er på ferja, den båten som noen av dere på Vestlandet tar. Jeg er på en stor båt, for eksempel Color Line-båten. Man kan også si båt, selv om det egentlig er et skip, da. Jeg er på et skip. Ok? Så har du også disse her. Sykkel, motorsykkel, moped og snøskuter. Dere som bor i Finnmark bruker kanskje snøskuter. Da sier du også på. Jeg sitter på sykkelen, på motorsykkelen, på mopeden og på snøskuteren. Så regelen her kan da, for å gjøre det lett, du sitter på noe med to hjul, eller her har du ski under da, og så kan du tenke at du ikke har tak over hodet. Ok? Du kan bevege deg, armer og bein, men du kan ikke gå rundt, men du har ikke tak over deg. Og det er to hjul, eller ski. Snøskuter har jo sånn type nesten ski under da. Ok? Da er det på. Så var det i. Transportmidler der du ikke kan bevege deg, altså ikke gå rundt. Du sitter i bilen. I helikopteret. Da kan du ikke gå rundt. Da må du ta på deg belte og sitte der. I lastebilen. I traktoren. Og en liten båt. Så jeg tenkte, ja, men er ikke det samme karense som motorsykkel? Nei, den er på vannet, den her. Den lille båten er på vannet. Så der sitter du også i båten. Sånn liten båt, vet du. Så hvis du begynner å gå i den lille båten, da kan båten velve rundt. Det er ikke så lurt. Ok? Så alle transportmidler der du kan gå inni, det er på. Og transportmidler med to hjul, eller ski under, og uten tak, for eksempel motorsykkel, det er også på, sitter på motorsykkelen. Og i, det er transportmidler der du ikke kan gå rundt, pluss en liten båt, som er på vannet. Så håper dette var en grei huskeregel, og lykke til med i og på når det gjelder transportmidler.